Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her på Switzern Hof. Ja, jeg er veldig glad for at jeg ikke økte tida med tanke på at det skulle slutte å regne på forrige episode, for nå har det regnet siden midt på dagen og frem til nå, og det fortsetter enda. Det er helt sjukt og mye regn som dette. Jeg skjønner ikke dette, at det skal komme så mye regn. Men i dag så har vi litt småtteri vi må ta just til. Vi har ull som er fullt, det er en ting. Skal vi se hvordan det står til med... Det er slik passelig, så vi kan egentlig etter vi har kjørt ull og det har sluttet å regne, så kan vi tenke på vatten og høy. Så, vi kaster oss inn i det med en gang, og mens jeg har dikkas øyrer, på stilk, holdt jeg på å si, nå i starten, så lytter jeg komme med en informasjon. Den hovedgrunnen til at jeg ikke fikk bygd hus oppå der jeg ville på førrige episode, det er på grunn til at det har kommet en ny ting her nå på Farming Simulator. Det er det at det ble begrensninger på hvor du kan bygge, enn hvor høyt du kan bygge opp. Det er hovedgrunnen til at jeg ikke fikk sette opp huset mitt oppå der. Så det som er veldig, det jeg kan egentlig kalle for litt synd nå da, er vel det at, ja, det var jo egentlig veldig tett med tanke på det at det var jo der jeg ville ha huset mitt, det får jeg ikke gjort. Så det er litt bare beklage på det sterkeste, faktisk. For det, ja, jeg får ikke gjort om på det, ja, så det er faktisk helt klinisk umuligt. Så, vi må... Legge en ny plan, og legge en ny plan på det der, det er satt langt inn hos meg, altså. Veldig, veldig trått, så beklager det. Jeg får dessverre ikke gjort noe med det. Det er Giants som har gjort det slik, så jeg må bare følge Co-Giants. Ja, si at man har løpt det og ikke løpt det, så jeg får ikke gjort noe på det, dessverre. Så det ødela veldig mye til hvordan jeg hadde framtidsrettet gården min. Jeg vet ikke hvor jeg skal bruke den der med å ha brukt så mye penger på nå. Så det jeg tror kanskje vil gjøre, er at den blir lagt som et glemt kapittel, det kanskje. For vi får dessverre ikke sette opp noe annet på der enn et sandslott. Oi. Og hva er det vi skal ha et sandslott til? Det er noe vi ikke har behov for i det hele taket. Så derfor så... Ja. Det der har vært veldig dumt, og at den endringen kom akkurat nå, da. Jeg har til og med aktivert den der Place Anywhere-modden. Jeg har lastet ned nye Place Anywhere-modder, for å tenke kanskje at, ja, ettersom jeg har Place Anywhere, da, så skulle jo jeg fått lov til å plassere uansett hvor. Men alle sperrer er slått inn, jeg får ikke gjort noe. Så jeg skal legge en ny plan på gården, hvordan jeg vil bygge den opp. Hvis ikke han har noen innsigninger, holdt jeg på å si, er det noen måte ikke han vil se at jeg lager gården min på, så kommenter inn på den videoen her. Vil ikke han at jeg skal bygge alt på en plass, slik som nede her, så bare kommenterer ikke han inn alt på en plass. Hvis ikke han vil se at jeg prøver da, og setter det opp litt spesielt, så skriver ikke han at prøv. Da har jeg liksom dekket de aspekter av det her, for å si det slik. Så inntil videre så er det da bare for meg at jeg må si beklager, altså. De timene vi har senket ned i dette er rett og slett bortkastet. Bortkastet tid, bortkastet energi, bortkastet peng. Så det er veldig synd at Farming Simulator går inn og endrer slike ting, for jeg tror det at de er nok inneforstått med dette, at det er mange som bygger i høgden som er, fordi at det er ganske trivelig å bygge litt oppe, ha hus med utsikt og slike ting, kontra bare å sitte og ikke ha noe på utsikt. Hva er det jeg driver med nå? Beklager. Jeg sitter og prater mye bort. Så derfor så, jeg tror nok kanskje det er flere som har vært litt mer irritert på dette der enn meg. Og det var en til å se at den, jeg fikk dette betere til. For han hadde sjekket det ut, Stian Dammen, som alle kjenner, han er jo en ivrig følger til kanalen. Så, ja,
Så det var dagens informasjonsbit rundt akkurat dette, hvorfor jeg ikke fikk bygd hus der sist. Og det tilførte med en ting til, var det at jeg ble veldig ukonsentrert på slutten av episoda. Så jeg må beklage at den episoda ble litt slik der nesten handlingslaus da, på slutten, på grunn av at jeg satt og var konsentrert og ja, egentlig bare drev, ble bortkastet i det, og det ble egentlig mest bare sørt. Så det var min tilbakemelding til dere, og ikke minst beklagelse da, over at det ble sånn det ble. Så jeg håper dere alle har forståelse, og at hvis dere vil se ting på en annen måte enn det jeg mener, så vær så snill og kommenter det inn, for jeg tek alle kommentarer den gangen her i betraktning. Så hvis det er slik at du har lyst til å se, som sagt, at jeg bygger nede her, eller at jeg kjøper inn en jordlapp, og at man har huset litt under sauen for eksempel, og slike ting, kommenter det inn, jeg skal få det til å skje. Men jeg kommer til å ta den kommentaren som blir mest populær, så hvis du kan se deres ønske i kommentarfeltet, så er det ikke vits å skrive det opp, at da er det bare å skrive en trykke liker på den kommentaren til den personen som hadde samme ideen som du. Da har jeg vel fått informert om det jeg hadde lyst til å informere om. Nå er det bare å konsentrere seg om episoder. Episoden i dag, det blir som sagt en dyreepisode, og litt slik småarbeid. Det er et eller annet som plager traktoren min her, som dere kan se. Det er det dummeste jeg har sett i dag. Den ullpallen får traktoren min til å skli. Ja, jeg skal bare bli kvitt den pallen, for dette der har vært bare problem. Jeg skal ta den opp litt. Der ja, nå ga endelig regnet seg. Det var gøtt, fordi jeg ble litt lei til den der drysle-lyden hele tiden, og så synes jeg det var litt overdrevet med så lenge regn. Men, jeg har noe annet å fortelle i dag med, som er litt morosomt. De kan vite jo da at jeg har kjøpt inn litt diverse for ja, spillopplevelsen. Så nå har jeg fått tenningslåsen min. Så når jeg starter og stopper den firhjulingen her nå, så bruker jeg tenningslås. Er ikke det kult? Den har jeg fått veldig mye spørsmål om hvor jeg har kjøpt den. Og jeg har svart mange ganger, men jeg har kjøpt den på eBay. Fordi at den er ikke sånn er laget av noen hovedprodusenter. Han er faktisk laget av en privatperson som bor i England. Og jeg synes den modden var en, ja, det er bio en mod. Den var såpass god at ja, jeg anbefaler ikke den på kjøperen. Så jeg skal lage inne på heimesiden nå. Jeg vet det er mange av dere som går og venter på det, at den heimesiden faktisk skal bli oppdatert. Den blir oppdatert, ta det helt med ro. Det kommer, og når den heimesiden blir oppdatert, så kommer jeg til å legge linker til diverse kjøpte ting og slik. Så kan dere gå på eBay og se på det, og kjøpe det eventuelt selv. Men i dag skal vi bruke firehjulingen til å gi høy med. Hvis vi ikke må kjøre alt for mange turer, så kan det der være kult. Så da kjører vi på. Hvis jeg har litt vinglete kjøring i dag, så er det på grunn til at når jeg skulle sette opp den nye tenningsboksen, så klarte jeg å resette alle knappene mine. Og alle knapper resett, da betyr det at, oi, se her ja, at jeg har klart å resette dødgangen min nå. Her er det en ting vi må fikse før vi kan kjøre inn høyet vårt. Mye må ned etter Valtran. Holdt jeg på å si. New Hollanden. Valtran. Herregud. Det er gøtt å si feil det også. Så rydda jeg opp litt her i sted. Jeg setter inn klasen, nummer 1. Jeg har parkert hengeren ved siden av der. Jeg selgte den budshipperen vår. Det skjedde jo et eller annet med den. Det husker jeg ikke siste gang. Jeg fikk en utrolig bøgga buske. Og den utrolige bøgga buska, den resulterte i at den ble ikke borte. Jeg prøvde det jeg kunne med å få den bort, og det er ikke tull, altså. Men dessverre, jeg fikk den ikke bort, så ja, det begynte på mer eller mindre tåpelige problem. Og da selgte jeg den, så tenkte jeg da at hvis vi skal fortsette å drive med woodchip her, for vi har jo en del tømmer, da kjøper vi den samme maskinen som jeg og Kevin bruker på naboserien, fordi den er veldig enkel og grei å bruke. Så skal vi se her da. Sånn. Da skal vi bare få tømt over at dette der er søvlet der, altså. For hvis ikke jeg tek det nå, dette har jeg jo sagt mange ganger før det med, så det er jo ikke så vits å drive og repetere seg for mye, men da får jeg ikke inn alt jeg skal ha inn til deg, da.
For da kan det hende det at det blir fullere enn en hadde regnet med, da. Så skal vi se her, da. Ned med skuffen. Det er ganske fint når vi gjør noe her borte hos sauhytten, egentlig. Slik helt egentlig, så er det jo kanskje nesten her borte han egentlig skulle hatt huset. Men det er for sent det nå, da. Men flytter ikke sauinnhegningen vår, det er i hvert fall sikkert og visst. Sånn. Der. Ikke ryggen i innkjøpte hengeren vår til ATV-en. Den er noe jeg er veldig glad i borte. Jeg har drevet og testet den litt nå, det er siste dagaten. Slik offscreen. Og den er helt super, altså. Det er en veldig, veldig kjekk mod. Jeg vet, jeg kan tenke noe at, den har du ikke lagt ut, så hvorfor sitter du og prater om den? Den kommer jo den med da på oppdateringslista. Så hvis de kan, vil ha den modden tidligere, så kan jeg anbefale dere om å gå inn på modhub.us, for han ligger inne der. Så det er ingen problem. Så må vi se da. Sånn, ja. Får vi snudd her da, tror jeg. Ja, det er dette som er så kjekt med den versle hengeren. Han er bare helt rå å bruke. Sånn. Der. Jaha. Der driver den jo tuller med et eller annet, den der da. Det var rart. Der kom den, ja. Beklager. Det var jeg som... Dette var faktisk min skyld. Dette var ikke modden sin skyld, altså. Det var jeg som virkelig drev av delka. Jeg hadde trykket på unload her. Når du trykker på den modden, nei, på den knappen, da blir det slik feil der. Ja da, da blir det litt mer kjøring åttes på firehjuling i dag, men det går bra. Vi får ta litt utenfor CabView med, da, så vi ser hvor vi driver med i dag. Ikke bare sitter i CabView og suser. Fått litt tilbakemeldinger for at jeg har drevet og kjørt en del i CabView i det siste. Men det er ikke alle som er like glad i kun CabView-kjøring, så da prøver jeg å dele det litt opp. Sånn. Hei, yes, kjør på. Sånn. Fy da, vi er effektive i dag. Vi skal jo ha oss inn noe mer maskineri og slik her med noe fremover, fordi ettersom alt ble så veldig motsatt i forhold til hvordan jeg hadde lagt planen min her nå, så må jeg planlegge litt annerledes, så... Det blir som jeg pratet på i førre episode. Jeg kommer til å gå tilbake og sette ruta mine på FS17-videoaten. Så kommer jeg til å forholde meg og spille inn videoaten på samme måten som jeg gjorde der. Det var så mye bedre, og det var så mye triveligere måter å spille inn på. Så jeg forholder meg på den måten. Og der er dikken kjent, og der er jeg kjent, og da blir det bra, rett og slett. 3000 liter om gangen, det var kanskje litt lite kapasitet når man driver med sauefôring, men skal vi se hvor mye ble det nå av. Ja, en tur til nå, så er det fullt. Dette der blir bra, altså. Det eneste vi skulle ha gjort, jeg tror kanskje vi skal bytte ut den der Can-Am-en. Jeg har kanskje lyst til å ha noe som er litt større, for han er litt liten. Så jeg har kanskje lyst til at vi bytter den ut i den Yonder-utevinn. Men for så litt, jeg skal ta med en tur på mod-sider, og så skal jeg sjekke ut om jeg finner noe kult neste gang. Finner jeg ikke noe spesielt og noe kult, så blir det til at vi bytter til den Yondir UTV-en også. Den er jo fin, Gateren. Den har vi jo hatt en del og er kjent med, og alle vet at den har en god funksjonabilitet. Og da er det greit å forholde seg til det som vet fungerer. Det blir på akkurat på samme måten som jeg pratet om det, men dette med videoinnspilling også. En som kan forholde seg til det, og folk liker det en gjør, så er det der den skal holde seg. Ikke prøve å forskuttere før mye. Nå er jo den naboserien vår, så er jo et veldig nytt segment, så hvis jeg vil forskuttere litt, så tror jeg kanskje den plassen jeg skal forske ut mest på, er kanskje inne på naboserien. Det var voldsomt da. Jeg skal kjøre siste lasset. Sånn. Da var det gjort, vet du, og Can-Am-en er parkert. Så, da skal vi ta og komme oss over jorda her, at skal vi ta og hoppe på massen i dag, ettersom det ble faktisk ganske fint vær i lell. Solet har skinnet litt gjennom, og jeg regner med at det setet bak i den, en setet på den massen er turt. Og helt håpelig var det at jeg ikke parkerte den innen siste gang. Det synes jeg var dumt gjort om meg selv. Men, sånn er det bare.
Hende han finner på litt dumme ting. Skal man se her, da. Ja, nå har jeg klart det med. Ja, det var jo fint. Jeg har klart også å tulle til den der knappen med å velge om å slå på og ta vendegir. Det skal jeg fikse opp i. Men så. Sånn. Der var det gjort. Da er vi i gang. Så dette her ble egentlig i dag. Altså, jeg ser på det at de har jo allerede klart å brake gjennom halve episoden. Så dette her er vel det vi egentlig kan kalle for en prateepisode. Og for de kan, som allerede har sett Po som står i thumbnailen, så tror jeg nok jeg kommer til å skrive på thumbnailen at vi snakker litt i dag. Fordi at det ble så store endringer med tanke på at jeg mista den der plassen vi ser fram her akkurat nå. Så derfor så tenkte jeg som så at nei, det er vel. Jeg får ikke bare drive og gjøre mitt og ikke si noe. Jeg får ta oss og forklare deg hvorfor problemet er der da, og hvor problemet faktisk er. Så da håper jeg dere kan at dere kan i hvert fall sette pris på det, og at det er med til hjelp til dere, slik at ikke dere nå begynner å bygge i høgden, slik som jeg, og tenker at ha, her skal det bli hus og heim, og så når dere skal sette opp huset og har brukt kjempemye penger, rett millioner, så får dere ikke sette opp lell, og det blir bare, ja, ikke noe bra, ikke noe morosamt i det hele tatt, i hvert fall synes jeg da. Så nå skal vi bare suse ned, og så skal vi hente vatten til servietten, og så tror jeg kanskje at vi skal ta en liten titt oppe på hovedgården om vi har noen muligheter for kanskje å sette av noen plasser da, der folk har lyst til å se huset. Slik at det blir rettig for alle, slik at alle sier at der hadde det kanskje vært litt greit, og så stemmer de kan inn på det da. Sånn, skal vi ned her. Jeg setter på blinklyset mitt. Jeg glemmer hele tiden at denne traktoren her er det ikke vits å sette på blinkers på, fordi at den har faktisk ikke blinklys, og da er det veldig greit. Sånn, skal vi se her. Her, vet du, er det vattnet. Vi fikk løv til han, bonden der, om å få løv til å komme hit og fylle vatten. Så det var veldig snilt, han. Slik at vi har en mulighet. Nei, så der, han har en gammel bil ute her, han. Og det vattnet her gir møte sau. Ja, han sa da at det var bra dyre vatten, så da regner jeg med da at han prater sant, det. At vi har slett at det blir noe tull med at dyra våre blir syke. Men jeg skal ta oss og fylle opp årene, og skal kjøre opp på gården, så se oss oppe der om ett sekund. Sånn. Da har vi kommet oss opp, så da skal vi få gjettet i vatten med. Så har det i vatten denne flotte gjengen vår. Det jeg tenker på litt med nå er at vi må jo bestemme oss om vi vil drive mest med dyrehold, eller kanskje om vi vil benytte oss til skog og slike ting, så vi får se litt hva vi gjør hvis vi vil benytte oss kun til dyrehold. Da tenker jeg da at da kommer vi til å øke antallet dyr her relativt mye, slik at vi har nok dyr å drive med da. Men, det var det med, ja. Jeg har veldig lyst til at vi ikke skal være nødvendigvis å bruke traktor og lastapparat når vi kjører ting og tang, altså disse der pallaten våre som er ull. Så jeg har litt lyst til at vi skal kjøpe inn den der, og ha vakt på massen her. Tesla type, standard, spesial. Vi går for standard. Fordi at da kan vi bruke veslemassen til å kjøre og plassere bort disse ullepallaten. Litt mer genialt. Og så synes jeg det er morsomt med da, å ha muligheten til å bruke denne vesletraktoren, for jeg er veldig glad i den. Så vi skal ta susen ned til den. Når vi har gjort det, så skal vi parkere massen. Så skal vi komme oss over på det der med å ta en liten titt overblikk her, på det som jeg vil gå fram da. Med alt. Jeg tror vi skal ta og legge om denne vegen jeg har her med, for han er så smal i toppen der, og så kjører jeg aldri der vegen ned, fordi at jeg synes den er så kronglete. Du må også nevne det skuret og slike ting, så vi skal ta og gjøre om litt alt egentlig nå. For det ble jo, som sagt, rart med at vi ikke fikk lov til å bygge det vi ville. Så skal vi begynne å utnytte til jordlytene våre nå. Vi skal begynne å høste inn, pløye opp, sådd nytt. Vi skal få inn i farmsiloen. Vi skal vente på Greater Man, vi skal selge, og vi skal gjøre dette her ordentlig framgangsmåten vår. Sånn, wow, der holdt vi jagge med på å velte.
ikke så rart, si. Kom dundran i det det gikk gjennom svingen her. Der er en, vet du. Denne der kjenner vi jo egentlig at da, ifra FS17. Det er jo Sandre pallegaffelen, men han virker til å ha mindre tull her da. Fordi at vi vet jo alle da at han hadde en del tull på FS17. Jeg vet ikke hvorfor, men han legget en del. Også pallaten du hadde med deg bakpå ville jo aldri være med. Jeg ble irritert fordi at når jeg suset med slike paller med frihadden til å bruke på materialpakker, og de datte jo i egningen, og de spånet tå, og det var bare det der. Denne har kjørt gjennom tester, og denne vet det fungerer. Så da vet vi da at den der er stabil i bruk. Det er bra. Her er det jo mye hjuler flat, altså. Vi må virkelig få kikket gjennom dette ballet her nå. Jeg må bare få inn penger, få kjøpt inn hjuler, og gjøre oss skikkelig produktive. Dette her er... Jeg tror det blir morosamt nå når vi gjør det på den måten. Så her er vegen vår. Den skal vi ha reparert, ikke minst. Vart jo litt brei enkelte sted. Nei, litt bratt enkelte sted. Brei. Nå hører du jo. Driver med noe skikkelig surr. Skal vi se. Parker vi her. Ned med den. Tomme lys. Og så tenningslåsen. Yes, den er så rå, den tenningslåsen. Men, hvis vi nå ser her. Her borte har vi jo campingvognene våre. Jeg har ikke lyst til å ha huset akkurat der på grunn av sola. Her kan vi heller ta og sette opp noe annet, mener jeg da. Det jeg tenker i retning da, er for eksempel å ha hus bort på her. For eksempel. Og det som kunne vært moro da, er jo i hvert fall... heva landet her pittelitt, slik at de hadde fått en liten opp til huset, slik at huset kanskje hadde vært i den høgda her da, borti her, for her har vi sola, ikke sant? Vi ser bortover der, vi ser bortover der, dette skuret kanskje litt i vegen, men hvis vi setter huset langt nok ut i høgde, så vil vi jo ha utsikt nedover her også. Vi tek litt av jordet våres, men det er greit, fordi at vi skal høste inn det jordet vi kjøpte oppi der. Og det jordet der vil vi jo ha inn det vi trenger, og eventuelt hvis det som trengs er gras, så kan vi gjøre det. Jeg skal ta komma mi opp dit forresten. Sånn. Her har vi jo jordet, og her er det ot faktisk. Så vi kan jo da, hvis vi vil, så kan vi jo ta inn hest, men... jeg har ikke så veldig lyst til å egentlig ha inn hest. Hvis jeg skal ha inn noe ved siden til sauer nå, så tenker jeg i retning grise. For at jeg har jo ikke hatt inn gris på noe annet enn streams her enda. Så det kunne jo kanskje vært litt ordentlig da. At vi hadde taket inn en liten grisefarm her. Og da kan vi jo utnytte den vegen videre borti gjennom her. Kanskje vi skal ha grisen for seg selv borti der, ikke sant? For å få litt kjøring og slike ting. Her står jo lastebilen våres med timmeret på. Den skal vi få med oss ned. Vi skal ikke ta med oss ned i dag, men på neste episode så skal vi få selt det tømmeret der. Her har vi jo mye skog, så jeg tenkte vi skal benytte oss til. Få felt det ned og få brukt det. Penger inn, penger inn. På begge sider så blir det mer åpent her med. Tror det kan være helt innenfor å gjøre det på den måten. Så her kjenner det til å bli snauhugget. Så det er mange planer fremover. Vegen her skal fikses. Vi kan ikke ha den så relativt bratt ned som den er her, så det er noe vi skal ordne opp i. Alt kommer til å fikse seg, bare vi kommer ordentlig i gang her at nå da, så vi ikke konsentrerer oss om ting som ikke går. Så jeg ble veldig lei meg, altså. Jeg mistet liksom litt piffen på brettet her, altså mappet, med tanke på at dette der og der skjedde. Og jeg skjønner egentlig ikke hvorfor. Skal jeg være helt ærlig, så hvorfor gjorde de det? Hvorfor kunne de ikke bare få lov til å bygge i høgden? Nå skal jeg jagge med å gå på et tur til. Vi får klatre opp her. For det hadde jo vært så fint å kunne fått lov til å ha huset her. Da må vi jo selge den der karavanen, da. Nei, vet du hva? Dette der, vi sjekker det ut den dagen vi skal bygge bort på der, altså. For hvis vi da kan bygge her, jeg har så lyst til at det skulle være oppe her. For da bare sjekk her, da. Det er derfor jeg hadde lyst til å ha det her. Se på den utsikten. Surt. Veldig surt.
Og da er det jo det der, som jeg sa, det er egentlig laget til ingen nytte. Men der tok jeg egentlig litt feil, fordi at det vi kan gjøre, hvis vi skal belage oss på å hugge ganske mye tømmer, om vi ikke skal selge alt på en gang, så kan dette her i hvert fall bli plassen der vi har tømmeret våres. Så da bare kjører vi det opp hit og legger det opp her, og kan ta det av herifra. Det tror jeg nok kanskje er en liten idé. Dermed er jo noe de kan kommentere inn på om de kan synes høres ut til å være en grei plan. Så da tror jeg kanskje jeg har lagt en del grunnlag til planaten vår fremover. Nå er det at 4 minutter til episoder, så det er liksom ikke slik kjempemykje med kontagus til der. Jeg tror nok det er at vi gjør det såpass enkelt og greit i dag, ettersom dette har vært en episode med mest egentlig prat og slik. Så tror vi forbeholder oss at denne episoden kan være litt kort. Jeg kommer til å følge med på kommentaraten, Niklas, om hvordan de kan vil ha det. Den de kan prate med i dag, det er Nils. Nils er den som har YouTuben i hele dag. Det har vært en del spørsmål rundt dette der, hvorfor Nils kom tilbake satt. Jeg sa at den var borte for alltid. For dere leste det sikkert ikke godt nok gjennom da, på den jeg la ut på fellesskap, den meldingen om at han var tilbake. Fordi at han er ikke med i noen videoer og sånn. Han er bare med og hjelper oss og tar litt tålasser da. Med tanke på da at det blir en del for meg og Kevin å gjøre, og det er en del planlegging. Nå skal jo den der onsdagsekstraen snart komme at. Den Eurotruck-simulatoren kommer snart. Og det er mye å tenke på, og mye å spille inn. Så derfor så er en Nils med og dreier et del til lasse for oss nå, som er veldig snilt gjort, som jeg i hvert fall setter pris på. Det vet jeg at Kevin gjør også, at vi setter pris på det at han Nils er nærmere å hjelpe til, i hvert fall med det. Så det. Nei, men da tror jeg da at de kan bruke sjanser til å si ifra hvordan de ikke vil ha det. Hvis jeg ikke får noen konkrete tilbakemeldinger på det, så kommer jeg bare til å kjøre på slik som jeg synes det er best med det. Det jeg kommer til å konsentrere meg om denne veka her, blir ferdig med gården. Så starter vi frisk de neste veka med innhøstning, innkjøpning til dyr, gjøre om på ding og dang. Det kommer til å bli bra. Det lover jeg. Så det. Nei, men da, frem til neste gang, sier takk for i dag, og så se oss med da. Ha det bra!